La Ninja-funksjonen på meg, da. Faen. Det var en ørret som borte saboterte sluken. Bra for oppdagelsesverk, Kenzo. Da har jeg lagd meg en liten sekk. Nemlig jeg har bare tatt noen stropper og så festet jeg i den 8 liters vanntette bagen her. Så har vi sekk. Så har vi med oss vann, og så tar vi med oss fiskeutstyr. Og that's it. Ja, Kenzo driver og ruller. Da tror jeg vi går over dit, og så går vi gjennom der. Og så går vi bare tilbake hit senere i dag. Kenzo, jeg tror vi skal ha på bånd, fordi at jeg syns i går kveld at jeg hørte at det var noen bjeller bak de fjellet der. Bjelleklang. Mulig noen sauer. Nå er vi på motsatt side omtrent. Der har vi teltet. Har vi gått rundt. Gått ut på den lille etappen her. Her er det veldig grunt da. Prøver å kaste her uansett. Så tror jeg at det ligger en kano. Så kanskje grunneierne av det vannet her har dratt opp en kano en gang i tida. Nå er vi ute og svømmer. Det er litt dypere enn trodde. Fy faen, Kenzo er jo så jævlig dum. At han skal absolutt løpe rundt. Heldigvis nå. Så gikk det fint. Måtte bare kappe sena og holde han stramt. Det er derfor du ikke skal holde deg. Derfor skal du holde deg langt unna fiskestanger, skjønner du. Fy faen, det kunne gått galt. Jeg tror vi rett og slett bare går opp der med en gang, og så går vi heller ned og sjekker den siden etterpå. Jeg vil bare komme opp på toppen der og se hvor langt det er til det vannet. Og så må jeg bare se hvor lenge tålmodigheten min holder man her i dag. Jeg valgte også å gå på en måte slippe han fritt i bånd uten å gå og holde han, for at han er jo helt ekstremt dårlig til å gå i bånd, så da går han zigzag opp tilbake med beina. Så det er lettere for meg bare å ikke holde han. Så kan han heller løpe litt som han vil. Han drar jo ikke langt uansett. Prøver vi å gå på det fjellet, se om vi kan gå ned til andre vannet. Og så heller sjekke den siden her etterpå. Her var det dritfint da. Det er til og med strand. Ultimat her nå, funnet en plass som var tørr. Og om det da renner en liten bekk ned fra den lille dalen der. Ned, for da hadde man jo hatt den campspotten. Badestrand, rennende vann og teltplass. Akkurat her er det litt vel myrete. Ja, det har jo sikkert vært rennende vann her en gang. Ikke så veldig rennende nå lenger, men muligheten er der. Tørrere enn jeg trodde, ass, til å... Jeg har jo bare opplevd regn denne sommeren, så kommer jeg hit og så er det nesten ikke vann i fjellet engang. Jeg hadde et håp å finne rennende vann. Rennende kaldt vann. Jeg kokte jo vann i stad. Så det er jo varmt vann på flaska. Og det er ikke det beste. Det blir et stykke å gå for Kenzo i dag også, altså. I nesten 98% lyng. Skal vi bort i hvert fall over dit, så vi kan se hva som er på andre siden der. Nå ble det ganske varmt da. Nå går jeg fremdeles i heldress ull, da, så det sier jo litt om hvor kaldt det egentlig er. På sommeren. Å, dæven. Tråkket du rett i spinnsøy, Kenzo? Sett den. Sjekk det der da. Er det spinnsøy eller er det larvevev? Uansett, Kenzo, så ødela du det. Det er ikke snilt. Å, dæven. Vi er jo her. Jeg trodde det var et fjell til, jeg.
Så jeg nesten angrer på at jeg ikke tok på meg hele sekken. Det er ikke så langt å gå det vannet her faktisk, så har jeg i hvert fall det til neste gang. Vi har gått over det fjellet der. Vannet som vi gjør er jo der nede. Så hvis vi kunne egentlig på måte bare gått rett over det fjellet der, og så ned der. Der ute ser det faktisk ut som at det går an å sove i telt. Det ser litt kult ut. Jeg skal sitte her og så bare se om man kan sove vak. Så eventuelt gå ned. Et lite stykke ned da. Med en valp. Og så opp igjen. Men det er fristende, ass. Er det vann der oppe også? Har jeg funnet paradis? Lite vann der nede også, men det er sikkert ikke noen fisker da. Kult. Det er gøy. Jeg innså akkurat hvor gullende godt den plassen her er. Fordi at det er ikke langt til sivilisasjonen, men det er så sinnssykt lite folk her. Jeg har møtt folk her en gang, og det var i fjor. Når de hadde faktisk satt opp telt på det ene vannet jeg skulle telte på. Det er den eneste gangen jeg har møtt folk her. Sjekk det her da. Har vi et fint vann for oss selv her. Det renner ut der nede, så du kan kanskje ha noe drikkevann derfra. Nå er det jo lite vann da, men der renner jo også inn vann. Så der går også an å hente drikkevann fra. Der oppe er det et lite vann til. Der ute kan være en ganske bra teltmål. Der er det fjell da. Fjell, fjell og atter fjell. Og daler. Og meg og Kenzo. Og kos. Jeg er helt ærlig, etter å ha vært ganske mye i nord nå. Nord, Nordland og Vestlandet. Jeg kom opp på hytta her sånn, så sa jeg til foreldrene mine at egentlig så er det ganske små fjell her. Det er ikke noe problem å gå opp og ned et par fjell her. Det går jo, de er jo ikke så høye. Men det er også fordi at vi er jo allerede på 1000 meters høyde da. Det er ganske digg å gå med sånn landskap sånn her. Litt tungvint for Kenzo så klart, for han må jo hoppe hvert eneste steg han tar. Det er jo sånn lyngeområde overalt her. Nei, det er fint ass. Kenzo, forsiktig nå. Det gjelder å gå litt rolig her. Kan vi gå ned her da? Jabba dabba du. Oh. Det var det bratt. Og en løs stein. Jeg er spent på hvordan det ser ut på duppen der. Det var helt kongt hvis jeg kan sette opp et telt her, da vet jeg det til neste gang. Og så vet jeg også at det pleier ikke å være så lite vann her, så da renner også vann ut der borte. Og kanskje til og med ned fra det vannet der nede, der borte. Det har tydeligvis vært folk her før da. Det skulle jo være mulig å kanskje sette opp et telt en vei, en gang. Jeg legger vannflaska mi i kaldt vann, så skal jeg fiske litt. Nei! Søren, vi hadde fisk på, og så mistet vi den. God damn it. Planen og håpet her nå var jo egentlig å binde Kenzo, så at han blir tvunget til å legge seg ned og slappe av litt, for nå har vi jo gått ganske langt. Vi skal jo gå tilbake nå, og mest sannsynlig helt tilbake til hytta i dag. Ja, han har jo ikke lært seg hvordan man skal slappe av ennå, så han holder på sånn her, ja, konstant i 20 minutter. Han skjønner ikke, han har ikke lært seg at når han står fast, så står han fast. Så han prøver seg gang på gang på gang på gang på gang. Han går frem og tilbake sånn som det der. Så det blir en stykk sliten Kenzo når vi kommer tilbake inn, det er klart nå. Men han må bare lære seg. Han kan ikke gå fritt hele tiden. Det er jo egentlig litt regler på det. Nå har jeg vel stått her i 40 minutter kanskje. Fisket, hatt et par napp. Men jeg tenker vi begynner å gå tilbake igjen. Jeg har en hund som ikke klarer å roe seg ned, så det blir
blir en lang dag for Kenzo. Så skal vi opp det fjellet her igjen, og så skal vi tilbake til teltet. Og jeg tror vi bare går tilbake til hytta i dag. Jeg er helt ærlig ganske lei av valpestrekene, så jeg tror vi bare må dra tilbake til hytta. Eller dra tilbake til teltet, fiske litt der, og så tilbake til hytta senere. Men det fine med en tur er at vi fant oss et nytt vann. Og det er jo fisk her. Jeg hadde jo napp, og jeg hørte det vaka i stad. Og så kanskje til og med en teltplass her sånn. Det er ikke så langt ifra det forrige vannet mitt, så vi utvider fjellhorisonten i nærheten av hytta. Det er digg. Oh, goddammit, det er bra, altså. Og halvmodne blåbær her. Det er digg. Blabber. Det er lettere å gå ned. Du har liksom valgt å sove der, du. Hæ? Den lille pølse. Jeg var 2 bein, skjønner du, Kenzo. Det går ikke like fort. Men vi kan se hvem som sovner først i kveld. Dæven, der ser du en fisker i den her. Hoppet akkurat en bitte liten tass her. Sorry for dere, kompis. Det blir sikkert godt og varmt oppi her, og ikke så mye vann til dere i år. Dårlig valg å svømme opp hit. Fy faen, jeg var sikker på at Kenzo hadde brukket beinet, eller fått den ene foten ut av leddet eller noe. Vi gikk ned den bakken der borte, og så løp han som en gærning fram og tilbake, opp og ned. Og så løp han ned, så tråkket jeg på båndet, så han fikk det rundt beinet sitt. Og han skreik, og han skreik, og han skreik. Jeg tror det er liksom en liten blanding av ikke kjent på så mye smerte før, og trøtthet. Heldigvis så løper han som en gærning igjen nå, så jeg tror det gikk heldigvis fint. Er de moltene her modne? Den ser ganske rød ut. Nei, steinharde. Er det for tidlig? Blåbærene var jo også ikke helt modne. Jeg spiste det for det, for jeg er en gærning. Jeg kappet det båndet her, for jeg klarte ikke å få opp knuta. Jeg gidder ikke at han skal løpe rundt med knuta her som han hang seg fast i fjellsprekka her i sted. Så jeg kappet den. Men jeg tar den med hjem igjen. Jeg kan bare gå og ta den med meg i sekken i sted. Vi går jo samme vei tilbake igjen, så. Now, Gert. Er det noe energi igjen i det, eller? Ser sånn ut. Hæ? Full av energi. Men det skal sies at det 1,5 minuttet han lå i fanget mitt i sted, når han skrek og hadde vondt i beinet, så holdt han på å sovne også, så jeg tror det er en sliten gutt. Nå har vi gått i 4 timer, sånn ish. 3, cirka 1,5, kanskje 1,5 time bort og 1,5 time tilbake igjen. I et veldig rart terreng, spesielt for de 4 små beina der. Noe sier meg at jeg glemte å slå av ovnen i teltet før jeg dro. Det har tydeligvis vært litt varmt der inne. Vegard 29. Jeg hadde lyst på sjokolade. Alt henger fast på papiret. Da må jeg gjøre det jeg kan best. Hei. Rolig nå. Spise sjokolade. Ikke... Nei. Grisefolk. Hvem er det som putter mark i en pappeske? De marka, de ligger rundt i posen her da. Jeg tror ikke har mye krefter igjen. Det er så digg når han... han er jo valp og oppfører seg valp 90% av tida. 10% så er han helt perfekt. Når han da kommer til 10% der han oppfører seg og er snill og er rolig og så gjør det som han får beskjed om. De 10% der, de veier opp for de 90 dårlige prosenter. De 10% er plutselig 100% gode prosent.
Han kan være litt rolig, og at han kan legge seg ned når jeg står og fisker og sånt nå. Må jeg tydeligvis gå 4 timer først da, så kan jeg begynne å fiske. Da er han rolig. Smålig stresset i sted, han skreik så sinnssykt etter han fikk det båndet rundt beinet. Det er det jeg ikke liker med de båndene, men det er også derfor jeg bruker sele i stedet for bare halsbånd. For at hvis han løper og han hukker seg fast til noe, så slipper han å miste huet. Så blir i hvert fall røkka i sele i stedet for. Nei, da skreik han til, og lå sånn her med en i labben. Tenkte jeg, fy faen, nå må jeg bære han hele veien tilbake, stakkars. Men han fikk seg bare en liten smell. Du løp nok rimelig greit videre enn Kenzo. Det er rett og slett bare en kylling. Kan du snakke litt om hva som er oppi denne posen her? Det er en vanntett bag som jeg kjøpte fra Sportsoutlet. Og her har jeg da, den bruker jeg kun til fisking, en ubrukt ny Bombarda. Det er jo da en slags dupp for de som ikke vet hva det er. Eller som ikke vet hva en Bombarda er, eller ørretbombe. Den er jo gjennomsiktig. Det blir brukt som en slags dupp på et vis, eller kastevekt. Hvis man er i et ferskvann sånn som nå, og ikke har med seg fluestang, så kan man bruke det her i enden av snøret, og så feste en flue i enden der igjen. Så du kan få mokka den ganske langt ut, og så brukt flue tidlig da, så du kan på en måte fluefiske med haspelstang. Den her oppi her, og så har jeg alltid med meg avbitertang. Hvis jeg eller Kenzo hadde fått en krok i fingeren, eller hvor det skulle vært den, så er det greit å kunne få klippet den og dratt den ut. Så har jeg med meg en dupp. Og så har jeg med meg mark, men den gikk jo til kok i sted. Så de marka de fikk slippe fri. Så har jeg med meg en, skal vi se, en analog vekt. Jeg har hatt, og jeg har fremdeles, digital vekt. Men det som ofte er problemet da, med digital vekt, som brukes av og til, det er det at på-knappen blir ofte trykket på når den ligger i en sekk eller bag, så er den tom for strøm når man kommer fram. Så til fjelltur så bruker jeg en sånn type vekt, mens i fiskebagen min for eksempel, så har jeg den digitale. Videre så har jeg jo da, det er jo fordi at jeg kjøpte den for en stund siden. Det er jo en slags kastedupp det her også, med fluer på. Men den bruker jeg jo ikke lenger. Nå bruker jeg heller en Bombarda hvis jeg trenger den. Og så har jeg også med meg fluorkarbon, som jeg bruker til Bombarda og fluene. Eller hvis jeg for eksempel fisker abbor i et vann, så kan det hende at jeg tar den her på enden, for at det ikke skal ryke. Og så er det over til slukboksen. Den boksen her kjøpte jeg faktisk når jeg var på Femund. Jeg synes den var grei, for du har kammer på begge sider. Oppi her, til den turen her, jeg har en liten boks til, som jeg har jighoder og litt ekstra sånne svivler, hurtigkoblinger, litt ekstra kroker til mark. Men nå droppet jeg å ta med meg en ekstra, så nå har jeg bare de her. Mine favoritter er jo Møresilla-variantene. Den jeg holder i hånda nå, den er jo helt ny. Altså ny på markedet også, tydeligvis. Det var i hvert fall hun i butikken. Den ser jo rimelig farlig ut, jeg har ikke fått noe på den enda. 10 grams Møresilla, svart og rød og litt sånn gullaktig bronse på baksida. Det her er jo kanskje den favoritten på en måte, i forhold til at det er den som har gjort det best. Svart og bronse, 10 grams Møresilla. Og med den så har man jo også den andre klassikeren, sølv og svart, 10 grams Møresilla. Og så kjøpte jeg jo da enda en som er ny på markedet. Den fikk jeg jo røye på og ørret på. Bare et par kast, så i det vannet her så var det tydeligvis denne fargen her som var interessant. Så har jeg jo så klart noen vanlige spinnere i gull og sølv, og en god del skjesluker i litt forskjellige farger og størrelser. Svart, bronse med prikker på, sølv med prikker. Det er på en måte ørrettida av denne boksen her da, pluss den siden her. Her har jeg da wobblere. Her går det jo egentlig i, jeg har 2 duo-wobbler, og det her er en Dex-wobbler. Så har jeg også en større Møresilla. Den fikk gave fra matkroken.
i Kilsund, 15 grams. Den ser jo også hissig ut. Jeg hadde 2 av de, men jeg mistet den ene. Hang meg fast i bånd. Det her er jo da en boks jeg tar med meg hvis jeg skal enten korte turer rett fra bilen i ferskvann, eller sånn som når jeg har lengre tur wobblere. Og så har jeg da abbor slash gjedder da, men helst abbor jigger. Og da er det jo egentlig sånn som dere så kanskje når jeg var i Femund. Så gjorde den her det veldig bra. Det er jo Kanal Gratis sitt eget merke. En jigg som heter Flatnose Mini. Og jeg har puttet på da en ned-jigg-hode, eller et ned-hode, som er flatt, som gjør at den her dupper, så blir den liggende sånn på bånden hver gang man sveiver. Og det viser seg å være rimelig effektivt. Jeg ser til og med at den begynner å bli slitt på tuppen. Så de her har gjort det ganske bra til abborfiske. Så har jeg sånne litt mindre jigger, og til og med en kreps. Den bruker jeg jo sjelden da. Akkurat for den turen her så har jeg jo byttet om litt fra det andre lille skrinet her, så jeg puttet litt fluer oppi her, i tilfelle jeg hadde lyst til å bruke det. Litt kroker til marken, og også litt ekstra svivler. Sånn ser min fjellferskvannsfiske-slukboks ut. Veldig grei. Og med det så tenker jeg vi kaller det en tur. Vi har ikke fått så mye fisk som jeg hadde håpet på, men vi har vært på oppdagelsesferd til neste vann. Så da har vi det i hvert fall klart til neste gang, hvis vi har lyst til å gå over dit, dag 2. Vi har et lite stykke å gå i ulendt terreng før vi er fremme ved hytta, men alt er like deilig. Planen videre nå, det er jo forhåpentligvis å få en time til bilen, så jeg bare kan dobbeltsjekke litt sånn service og sånt før jeg kjører videre, for nå har jeg kjørt 16 000 kilometer siden mars. Hjem til Arendal, hilse litt på folk der, fiske litt, fluefiske litt kanskje, se om bilen er ok, og så pakke om litt, kjøre videre. Da kjører vi mot Rogaland, skal jeg møte noen og fiske litt der forhåpentligvis, og så til Vestlandet, kanskje vi kan møte noen der og fiske, og eventuelt kanskje også til Trondheim før vinteren, eller før jeg i hvert fall må ned igjen og skifte til vinterdekk. Det er jo en ting, jeg må kjøpe vinterdekk til en bil. Men tusen takk for denne gangen her. Ikke glem å følge med på Snapchat, og kommenter gjerne også her på YouTube hvis det er noe annet dere ønsker å se, eller om det er noe dere ikke ønsker å se. Jeg setter uansett veldig pris på til dere som alltid kommenterer. Det setter jeg veldig, veldig, veldig pris på, så tusen takk for det. Det er alltid hyggelig å få en slags bekreftelse på at noen synes det er hyggelig å se på. Det liker jeg. Og ikke glem å like videoen heller. Og ikke glem å følge heller, så klart. Tusen takk for denne gang. Vi snakkes neste gang. Er du klar for å gå litt til, eller? Du har nesten ikke sovet noen ting. Halla! Skjer det? Så rett gjennom gjørma. Ja, bra. Ken så han bruker fjelltur som en slags spadag. Han får løpt et par mil, og med en gang finner en gjørmesump. Oh yeah, that's heaven. Jeg har alltid tenkt, når jeg har sett på Instagram eller TikTok eller noe, sånn der hunder som løper og ruller seg i gjørma og sånt, bare sånn. Det ser litt morsomt ut. Det er ikke det. Det er ikke det i det hele tatt. For at han må jo inn til slutt. Funnet seg en naturlig børste som han ruller seg i. Fy faen, du er psyko, altså. Nå tror jeg det er noen som synes det skal bli godt å komme til hytta og sove litt. Det er han raceren der. Og jeg synes det skal bli godt å ta seg sekken.